Velkommen til Oslo, og velkommen til Oslo bussterminal. I dag så skal vi ut og kjøre en buss vi allerede har testet før. Bak meg står det en Volvo 9700 DD, og vi skal ta og kjøre den fra Oslo til Førde som tiltenkt ekspressbussrute her i Norge. Da må jeg få ønske dere hjertelig velkommen ombord i Volvo 9700 DD. Og i dag så kjører vi på det som opprinnelig het Sogn og Fjordane-ekspressen, en bussrute som har vært i Norway Bussekspress-systemet, og i dag under Vy Ekspress, og ruta har eksistert i godt og vel 30 år. Og vi kjører nå strekningen mellom Oslo og Førde, en strekning som tidlig begynte både med nattbuss og med komfortable seter. Dette var jo en av de første rutene, kanskje til og med den første ruten i Norge, som hadde 2+1 seteløsning. Det var noen herlige busser bygget av Volvo Regal, og disse kjørte da Oslo-Førde på nattbussen og var fantastisk komfortable å kjøre. De har hatt Scania Classic på ruten, senere tid har det vært Volvo 9700, og nå ser vi en trend i norsk ekspressbussmarked om at bussene blir dobbeltdekkere. Og dette her er jo noe Volvo har sett. Vi har fått en dobbeltdekker Volvo 9700 DD. Og dette her er jo et produkt som Volvo garantert har lyst til å komme inn på det norske ekspressbussmarkedet med. Vi er ute og prøver om dette her er en buss for det norske ekspressbussmarkedet. Så bli med da! Nå kjører vi rett til Førde i vakre høstfarger. Dette er Gutta på busstur. Deilig å være tilbake på veien. Vi har nå forlatt Oslo og har kommet inn i vakre Hallingdal, og det er altså nydelig å kjøre i dag. Det er lite biler på veien, vi har vakre fargespill i trærne og naturen. Vi kommer til å ha en hyggelig og herlig tur over til Førde. Og vi nærmer oss nå Flå i Hallingdal, og jeg har jo faktisk vært skuespiller i Flå i 3 år i Bjørneparken. Dette her vekker gamle, gode minner. For å ta litt fakta om bussen, vi er jo på guttetur i dag, sånn at det er jo ikke bussen som egentlig står i fokus, men selvfølgelig skal dere også få informasjon om vogna vi kjører. Og for dere som ikke har sett filmen vi allerede har laget, så er dette her en D11-motor. Den er på 460 hestekrefter, yter 2200 Newtonmeter og har en 12-trinns i skiftkasse. Alt er som vanlig med en Volvo. Det er behagelig å kjøre, men vi har en stor og tung vogn, og jeg kunne godt tenke meg å ha hatt enda mer hestekrefter ombord i bussen. Tenk om vi kunne fått en D13. Det hadde vært deilig. Vi har jo hatt B13 i Volvo før, men den gikk ut av produksjon. Men jeg merker det at når vi skal opp og klatre i fjellene, vi har ikke gjort det enda, men når vi kommer dit, så mistenker jeg at jeg kommer til å savne litt hestekrefter. Og vi kjører faktisk en tom buss i dag. Kraft får man ikke nok av. Innvendig her så er det 79 seter, men du kan også få den med komfortable seter. Det er mulig å få 2+1 seteløsning, sånn at du virkelig kan ha en komfortabel og god busstur over fjellet. Styringen er også kontant og behagelig, men vi har ikke VDS i denne bussen her. Det har vi nevnt før, og Volvo virker litt tvilsomme på at VDS kommer til å komme inn i produktet også med det første. Vi har det store rattet. Det er greit nok, når du setter deg ned så blir du litt overrasket. Oi, det er veldig stort. Når du først setter deg ned, så er det behagelig og greit å operere. Men jeg savner VDS-en. Det er noe med at når du sitter og kjører og har blitt vant til den, så er den veldig behagelig å kjøre, sånn som vi kjører nå på litt humpete, feildoserte veier. Du har også stiv foraksel og mekanisk fjæring, sånn at du har ikke noe hjelp av elektronikk for å holde styringen og bussen rett på veien. Men jeg merker det at bussen er litt mer vinglete og ustabil enn hva en 9700 HD ville være, som er en buss som egentlig bare er nesten 20 cm lavere enn denne her bare. Og til forskjell fra de andre ekspressbussene som vi har i dag, dette her er jo også digitale speil. Og det er jo egentlig funksjonelt og greit å bruke hvis man ser på det som en praktisk løsning, men vi merker det at speilene her har problem med kontrast og lysstyrke, spesielt i tunnel. Vi har et stående speil på hver side, og så har vi et vidvinkelspeil på hver side, og 3 av 4 speil blir for mørke i tunnel. Det er kun det venstre stående speilet som holder lysstyrken oppe når vi kommer inn i mørket.
kjører nå på en strekke som jeg har kjørt i hele mitt liv. Jeg har jo vokst opp på Vestlandet, og da var det to alternativ for å kjøre til Olden, altså i Stryn kommune. Og det var enten via Gudbrandsdalen og Strynefjellet, eller så var det da via Hallingdal, Hemsedal og over Sogn til Olden. Det var en vakker rute, og jeg har alltid vært ekstremt glad i denne ruta her. Da jeg vokste opp så satt jeg på mye med lastebiler, og da var det altså Sande i Sunnfjordselskapet Sygna Transport som ofte fraktet meg fram og tilbake i biltransporter eller vanlige stykkgodsbiler. Og da sitte her som barn og kjøre fram og tilbake i Hallingdalen og over Hemsedal, ferga Fodnes Mannheller og komme bort til Sogndal Førde har alltid vært en god opplevelse. Og det er stas å nå ta dere med på denne reisen her i en Volvo, og nå sitter jeg selv bak rattet og kjører i vakre høstfarger her i dag. Så dette her skal bli en hyggelig reise sammen, og jeg og Tom kommer til å forklare dere masse underveis, og vi skal ta stoppene som de kommer. Vi kommer til å stoppe på Gol, sånn som bussen gjør, kommer til å ta ferga som bussen gjør, og vi kommer til å prøve bussen virkelig for å se om den passer på terminaler og på holdeplasser underveis på ruta. Nå er vi kommet til Gol skysstasjon, og dette her er jo stoppen mellom Oslo og Førde for Vy Ekspress. Her er det jo gode fasiliteter for passasjerene, altså toalettfasiliteter, der er bespisning. Vi legger også merke til at det er en god plass her for å kunne parkere en dobbeltdekker. Så dette her er en ideell stoppested for ekspressbusser. Og akkurat i dette øyeblikket så står den bussen som går i fast rute her rett frem forbi meg. Men som sagt, vi er jo ikke i rute, så vi tar oss og lukker døra, og så kjører vi videre over fjellet. Nå har vi satt oss bak rattet igjen, og vi har kjørt fra Gol sentrum og nå på vei opp over Hemsedalsfjellet. Det som jeg merker med en gang, det er at vi for det første vi kjører en tom buss, men jeg savner allikevel den kraften som du forventer i en så stor buss som dette her. De har jo da kun en 460 hester, og grunnen til det er det at det er ikke plass i hekken på denne bussen her til å få inn en 13 liter enda. I en periode nå som vi snakker om å downsize motorene og bruke mindre drivstoff, så er det jo det som er trenden. Men igjen, her i norske fjellheimer så trenger vi de hestene vi kan få, og det dreiemomentet vi kan få. Og dette her er litt grann for svakt. Den bussen vi ratter her nå er 14 meter lang, og akselavstanden ligger på cirka i underkant av 6 meter. Det som vi merker er at han er veldig enkel å manøvrere. Han ligger greit på veien. Altså, jeg føler ikke at han ligger som støpp på veien, men han ligger greit på veien. Og når du skal rundt svinger, du skal inn til holdeplasser og det, så føler du at du har en veldig kort akselavstand. Minusen igjen, når du har kort akselavstand, det er det at du får ikke den samme stabiliteten i høyere hastighet. Og denne bussen her finnes jo i ulike lengder, sånn at det de gjør, det er det at de stretcher den, så de forlenger den imellom akslene. Sånn at når du kommer med ønsket ditt, så tilpasser de bussen akkurat slik du vil. Overhenget foran og bak er akkurat det samme, uansett hvilken lengde du velger. Førerplassen i denne bussen her er, som sikkert mange har merket til, det er den gode Karus-førerplassen. Egentlig ganske lik helt fra 80-tallet oppover, bare forfinet i detaljene. Jeg trives godt her. Jeg finner de knappene jeg trenger akkurat der jeg vil ha de. Jeg vil jo si det at jeg er ikke den største fan av dashbordet i New Coachen. For meg så er dette mer hjemme. Volvo hadde som utgangspunkt å bygge en ekspressbuss, og det har de fått til. Denne her bussen vi kjører nå er jo en turutgave av dette. Denne bussen her har jo svingstol, så det er jo greit. Jeg vil jo samtidig si at stolen går ikke langt nok bak, sånn at når jeg skal ut av posisjonen her, ut av setet, så blir det litt for trangt. Og det vil bli ytterligere trangere her hvis du skal ha billettmaskinene også montert. Når denne her leveres som en ekspressbuss, så tar de jo selvfølgelig vekk guidestolen, og da får du et bedre og bredere innsteg. I denne modellen som vi har guidestol, så merker vi jo det at de har jo helt glemt vekk at det skal sitte en guide her. Det mangler alltid fra koppeholder til plasser til å legge ting, eller til å sette en iPad eller slike ting. Den er helt renska. Det er kun et sete, men de har en fothviler. Nå kjører vi over Hemsedalsfjellet, og vi nærmer oss Vestlandet.
Sånn, da har vi kommet oss ned fra Hemsedalsfjellet, og vi har kommet til den lille fine bygda Lærdalsøyri, eller kanskje mer kjent på folkemunne som Lærdal. Og her har vi kjørt gjennom en vakker Lærdal, altså dalen her er jo veldig vakker, og bebyggelsen her i Lærdal, den er veldig gammel og veldig herlig trebebyggelse, og den hadde jo dessverre en veldig stygg brann for noen år tilbake. Men vi har en fergerekke, så vi må bare hive oss inn i bussen og kjøre videre. Da er vi på Fodnes fergekai og skal til å kjøre inn i ferga. Første jeg legger merke til, film køen her nå. Kulturen for fergekø har forsvunnet. Felt 1, da skal jo første køen kjøre. Felt 2 skal kjøre når felt 1 har kjørt. Men den er nå helt borte, så det er sånn det kan bli. Men vi skal nå kjøre over på en ny elferge. Vi ser det at den lader nå mens vi står og venter. Og fytte grisen, så lav den er. Vi skal nå ned et kjempehakk før vi skal opp igjen. Nå må vi heve bussen på det vi har. Bare oss. Journalister på tur. Takk for det, Sånn, da har jeg fått tak i ikke bare en, men 2 sveler. Og hvis du ikke vet hva dette her er for noe, så er det altså et norsk bakverk med en smørekrem. Du kan også få med brunost, men jeg liker absolutt den her best. Nå kan vi kjøre trygt og godt videre til Førde. Da er vi kommet til saftbygda Sogndal. Herfra går det buss til Bergen, Sognefjorden, og vi kjører jo da til Førde. I tillegg om sommeren så går bussen over Sognefjellet. Og som dere kan sikkert legge merke til, her kan vi fint komme til med en dobbeltdekker. Men en ting jeg har merket meg, det er at bygget her ser bare ikke ut. Det trenger en modernisering. Men anlegget ligger jo veldig sentralt i bygda her. I tillegg så er det gode servicemulighet og vaskehall på tomta. Men vi må videre, for nå begynner det å minke på lyset for oss. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Bak meg så har jeg Volvo sin dobbeltdekker, og denne her har vi jo gjort video på før, men vi har ikke tatt den med og sett på hva som er i bussen. Så bli med. Du kan åpne stort sett hele fronten her, og her kan du komme til spylevæsketanken, radarsensoren og ulike koblinger for å koble på ladestrøm eller hovedstrøm. Men det som jeg merker meg her, er at du kan ikke svinge ut hjørnene på den bussen her. Og det er litt synd hvis du skal skifte lyspære. På denne siden så må du altså løsne et deksel fra innsiden av bussen. På andre siden så må du knote med hendene og så bare føle det frem hvor lyspærene sitter hen. En relativt dårlig løsning. Denne bussen her er jo tilpasset både ekspresskjøring og turkjøring. Det vil si at du kan få trappa på begge sider innvendig. Du har en bred og fin innsteg. Du har speil i dag som er digitalt. Men en annen ting du har på denne bussen her, som kanskje ikke er den største fanen, det er at du har en forstilling med stiv foraksel. Det som kan være utfordringer, og som vi vil få svar på den turen her, det er hvordan blir bussen på norske veier når du har stiv foraksel kontra en med delt foraksel. Jeg vil nevne guidestolen her, for når vi kjørte demobussen for et års tid siden, så hadde han en annen seteløsning som vi ikke likte så godt. Her har du integrert den bedre. I tillegg så har du en fotstøtte som kommer ut. Her midt på bussen, på begge sider faktisk, så har vi dieselpåfylling. Og det kan være greit å vite, og så kan det være greit å få full tank. En ting jeg ikke er så fan av, det er at vi må helt bak på andre siden for å finne AdBlue-påfylling. De burde jo kunne samle dette her bedre på en så moderne buss. På denne turbussen her så har du kjøleskap, mikrobølgeovn og toalett, men det kan du velge å enten ta ut eller få tilpasset akkurat slik du ønsker. I tillegg så kan du velge 2 bredder på døra. Denne her har vi den smaleste utgaven. Den bredere, der kan du få en rullestolrampe.
En dobbeltdekker ikke enkel når det gjelder å kunne laste, for du må alltid opp en høyde. Men på denne bussen her så merker jeg at vi har store luker, i tillegg så har vi en bred og fin dør med et par trinn. Altså en helt ok løsning med tanke på hva slags buss vi har. Kapasiteten her på denne bussen her, slik den er konfigurert nå, 8 kubikk med bagasjeplass og 3 kubikk inni hattehyllene inni bussen. En annen ting jeg legger merke til at du har store luker, du har tilgang på alle de servicepunktene du trenger å komme til, uten å måtte på en måte krype inn i det. Du har enkel tilgang til å bytte reimer, du har til å sjekke service og olje og så videre og så videre. Så har du egen luke der du har AdBlue-tanken og du har Webastoen. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå smeller vi igjen lukene og så kjører vi siste etappen inn til Førde. Da har vi kommet til Skei i Jølster, og dette et stort knutepunkt her på Vestlandet. Her kan du ta bussen med forbindelse videre til Ålesund og til Stryn, men du kan også i gamle dager ta bussen helt til Trondheim. Dessverre så går ikke den ruta lenger, og jeg håper at den ruta kommer tilbake. Den har jo vært nedleggingstrua i en lang periode, men pandemien tok dessverre knekken på den. Men jeg håper at en dag så står det busser her på kvelden, både til Trondheim og til Oslo. Nå kjører vi videre, og vi skal ta siste etappen inn til Førde. Som du ser, det har blitt mørkt, men det gjør ingenting. Nå får vi virkelig teste speilene på den bussen her. For en tur vi har hatt i dag. Vi har ikke hatt det solskinnet som vi hadde håpet på, men vi har hatt et dramatisk og spennende vær helt ifra Oslo og hit nå til Førde. Nå har jo regnet kommet litt, så vi har fått bruke vindusviskerne, vi har fått sett litt i mørket, vi har fått prøve speilene. Vi har virkelig fått en kjempegod grunnlag for en test, samtidig som at vi har hatt en deilig guttetur på veien. For å oppsummere litt om det vi har pratet om i dag, så det noe med at digitale speil har jo kommet på markedet for å bli. Men det vi merker at vi føler ikke helt at produktet har kommet helt dit at det superfunksjonelt enda. Nå sitter jeg og kjører en buss som har 4 skjermer, men jeg føler bare at ett funksjonelt, og det det stående speilet her på venstre side. De 3 andre faktisk alt for mørke, så vi tror det en justeringsfeil. Dette nok sikkert noe som kan ordne seg, men jeg har ingen sikt på høyre side av bussen, så jeg må stole på min egen kunnskap om hvor veien ligger. Men etter at vi parkerte bussen i Oslo 4 dager etter vi begynte å kjøre, så fant vi en knapp som aktiverte Night Vision på speilene. Denne knappen har en sol over en måne, var ingen logisk knapp for hverken meg eller Tom, og dette her burde vært implementert automatisk i speilene. Ellers så savner vi en delt foraksel. Vi sitter og føler veldig på veiene, og du vet her på Vestlandet så det mye hopp og sprett og feildoserte veier. Vi mangler også VDS på bussen, og vi har ikke en stor nok motor så vi føler den bussen her skal ha. Så vi håper og tror at Volvo klarer å utvikle den bussen her i fremtiden til å bli en enda bedre modell enn hva den i dag. Fordi jeg må si en ting, jeg trives veldig godt bak rattet her. Det litt som å komme hjem til en god gammel kompis du ikke har sett på mange år, bare at den i en helt ny innpakning. Du har alt det du kjenner til, du har den gamle styringen som ikke har blitt produsert på mange år, nå den tilbake i en ny pakke. Dette en gavepakke av en buss, og jeg håper og tror at vi kommer til å se disse her som ekspressbusser også i Norge. Som vi vet så det jo kun solgt 1 type buss til ekspressbussmarkedet i Norge, som dobbeltdekker. Jeg håper og tror at vi kan få noen av disse her også inn, selv om vi vet at det finnes forbedringspotensial til denne vogna. For det jo nemlig plass nok bak til å kunne dra setet enda lenger bak. Og apropos sete, Tom var inne på det, guiden underprioritert her i bussen. Den har fått en fotskammel, det det. Ellers så har den ikke noe sted å legge fra seg hverken dokumenter, kopp eller noe annet som den trenger å ha med på sin reise. Men denne modellen vi kjører i dag har ikke 1000 meter på taket, så vi sitter og skymer litt i trafikken, og når det mørkt så det ikke nok å bare ha disse her. Og det regner som bare det ute. Svart asfalt spiser opp lyset, så vi ser ikke veldig godt fremover. Vi nødt til å ha god 1000 meter på taket på en sånn her buss. Eventuelt få det bygd inn i displayet der hvor skiltkassa står. Men å sitte her og kjøre, pedalen responsiv, den gjør akkurat det jeg vil. Jeg holder den hastigheten jeg ønsker å ha. Det jo en fantastisk god vogn å kjøre, og så drivlinjen til Volvo, den suverent behagelig. Helt nydelig å sitte her fremme og føle pulsen på bussen. Selv om jeg synes det kanskje litt mye dekkstøy her nede i første etasje generelt. Da har vi kommet fram til Førde i et deilig, vakkert vestlandsvær. Det regner fra alle kanter, men det akkurat sånn det skal være.
Og vi kom akkurat inn I det nattbussene skal ut på tur. Her har vi bussen til Stryn, og straks kommer også bussen som vi nå har kjørt, som skal tilbake til Oslo. Og vi har kjørt en dobbeltdekker på den ruta her, men jeg vil jo si det at det jo deilig å se at de fortsatt kjører Volvo 9700 også HD på ekspressbussrutene. Tusen takk for at du så filmen her I dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider I fremtiden. Vi ses I en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.